Når det gjelder trivsel, så har jeg det utrolig flott i Sparebank 1. Masse utfordringer på det faglige planet. Kompetansen min har økt masse. Jeg jobber i avdelingen som heter for salg, personmarked, bankdistribusjon. Og da er det på en måte bankene som i alliansen som selger våre forsikringsprodukter ut i markedet. Det er både muligheter for personlig utvikling, det er mulighet for litt videreutdanning, teambuilding og så videre, seanser som blir igangsatt. En ting som jeg synes er veldig bra med Sparebank 1, det er denne forståelsen for livssituasjonen til de ulike. Du har kanskje barn både i barnehage og på skole, at de på en måte kan ha litt fleksibilitet i forhold til arbeidstid, kan ta hjemmekontor, kan jobbe litt på kvelden, altså i forhold til å få den private kabalen til å gå opp. Da. Det jeg synes er veldig bra med å jobbe i Sparebank 1, det er på en måte de faglige utfordringene som vi får i hverdagen, stort produktspekter. Det er også dette her frihet under ansvar. Jeg blir gitt tillit ved at det på en måte en leverer. Sist, men ikke minst dette her, at Sparebank 1 har fokus på mennesket i bedriften.